Ja, men podden, den er rolle da. Den er i gang. Den er i gang. Sekke, han sitter ved siden av meg på, på staten, vet du, i garderoben. Mm. Så jeg sånn, Anders, hvor tid er min tid at jeg kommer på? Det sa jeg snart. Det har vært sånn at jeg har mast på deg, vet du, om å være med. Så jeg, nå må jeg bare snakke med Jakobsen, og liksom, så skulle jeg egentlig få til en sånn podmake. Men så nå måtte vi, da måtte vi bare fikse det, så har vi en liten luring her, og så er vi i gang. Og du, Sekke, du er jo... Selv om du er unge, 25 år, født i 98, yes. Så har du jo opplevd mye, og alt det der, det skal vi jo innom. Men sånn som nå da, nå er du kommet til, hva er det? Hva heter det nå igjen? Det er, Solbyen. Solbyen i Sarpsborg. Mm, ja. Hvordan, liksom, hvordan har du det nå sånn, sånn som menneske, men også som spiller da? Nei, jeg trives veldig godt. Det har vært... en fin overgang fra da jeg kom fra Molde hit. Og så har det gått ganske kjapt, egentlig. Med tanke på det å bli kjent med nye folk og sånne ting, det var vel... Det er kun Sarpsborg. Jeg ikke kjente en eneste spiller før jeg kom. Resten av de andre klubbene så kjenner jeg litt folk fra før og sånn. Så jeg var jo litt spent på det, selv om jeg var ganske sikker på at det kommer til å gå fint, for jeg har liksom vært i litt forskjellige miljøer før, så jeg vet hvordan det er å skape nye relasjoner og sånn, selvfølgelig, men... Det tok ganske kort tid før jeg liksom var inne i gruppa, følte jeg, at jeg ble tatt godt hånd om fra start, både alt sammen, så jeg trives ganske godt, altså jeg gjør det. Synes du den Sarpsborg-garderoben har vært lettere å komme inn i enn andre garderober? Fordi vi har hatt litt spillere opplever, og de alltid, at det du gjør nesten alltid det når du kommer inn i klubben, da skal du være i gruppa og klubben og sånt, men... Ja, altså... Hvis jeg skal sammenligne med andre klubber, så ja, det har vært ganske lett å komme inn i den gruppa her. Jeg snakket jo litt med folk som er litt rundt i klubben om hvordan spillegruppa var og sånn, så hadde jeg jo bare hørt at det var en fin gjeng og lett å komme inn i, og alle var venner og sånn, og det kan jeg jo bekrefte nå, så det er sånn jeg føler det, sånne ting jeg hørte før jeg kom, så, som er ganske likt nå da. Du har jo spilt for Herøya i den første klubben. Ja. Riktig. Jeg har alle klubbene her. Herøya, Odd, Fiorentina. Det klinger bra, Jørgen. Ja, det klinger. Så har du vært på lån til Rosenborg, lån i Tvente, lån i Lausanne, ja. Molde, og nå er du i 08. Riktig. Det er jo litt av en, hva kan du si, litt av en lista. Ja. Som 25 år, også, en tillegg. Ja, 25 år, en ja. Tillegg. Ja. Ja. Men liksom, beskriv det litt som spiller da. Jeg kjenner deg jo fra kamper og fra trening og sånn, men hva som har gjort at du har fått allerede denne her, den kule karrieren som du har hatt da? Hva, liksom, hva ferdige da tror du har gjort det? Jeg tror nok sånn fotballen, hvis man snakker om fotballen nå, så sier man at den utvikler seg når det kommer til tempo og fart. Og det føler jeg at jeg har hatt hele tiden da. Altså den eksplosiviteten og farten er en ving. Så... Det er, en av de store grunnene til at jeg kom til Sarpsborg, for vi spiller med kanter der. Så jeg er en sånn type fotballspiller som liker å drible og liksom liker å lage litt stemning på tribunen. Jeg er jo kvikk og rask, som man selvfølgelig tjener ganske mye bra på, både i utlandet og her i Norge. Og det føler jeg at jeg liksom har hatt i alle år. Selvfølgelig har jeg jobbet med det for å bli enda bedre på sånne ting, men mye er jo medfødt også, selvfølgelig, at jeg er eksplosiv og rask, da, og dribler sterk. Mm. Bra. Altså, men de som liksom, de som drømmer opp, de som har store drømmer da, om å bli fotballspiller. Du har jo vært det gjennom det som jeg har sagt tidligere, som vi skal komme inn på, men de har store drømmer. De er 12, 13, 14 år. Det er kun fotballspillere de har lyst til å bli. Mm. Er det så glamorøst som det blir vist ut at å være? Eller er det noen ting som kanskje de ungdommer må tenke på, som liksom kanskje ikke er så glamorøst? Som ikke kanskje blir vist, hverken i media eller på Instagram? Eller? Altså, du kommer jo aldri til å få vite hvor stort press det er i fotball. Det er ting jeg kanskje ikke har snakket om før, men for presse og alt det mentale, det får du aldri vite fra utsida. Du får kun se det perfekte, altså
pengene i fotball og sånn, det har blitt livene folk lever på utsida, sånn, men du får aldri vite om det mentale, du får aldri vite om presset som er på skuldrene dine. Du må levere på hver eneste trening, for du jobber for en plass på laget. Og da, altså, for hver dag da, du må være en seriøs fotballspiller, du må spise riktig, du må passe på søvn, alle sånne ting, det får du ikke vite fra utsida når du er ung, ikke sant? Før du begynner å skjønne det selv etter hvert. Og jeg skal jo være ærlig, sånn, altså jeg, når jeg var 13, 14 år, 15 år, så visste jeg jo ingenting om de tingene her. Jeg bare så at det var store spillere på den tiden. Jeg hadde jo Cristiano Ronaldo som forbilde, og så liksom at ok, han er rask, han er teknisk, noe av det jeg også hadde da. Og tenkte, ja, det er bare liksom å gjøre det på banen, så holder det liksom. Men det er jo ikke sånn i det hele tatt. Fra ting du ikke vet fra før, og da snakker jeg mest om det med press da, på skuldrene, altså presset du har oppe på skuldrene dine til enhver tid. Så ja, det er jo sånn verden har blitt da, at man, sosiale medier, ikke sant, du blir jo litt blind på det, du ser kun det herlige, holdt jeg på å si da, men du ser ikke alt du må gjennom da, for å komme dit, eller oppnå den drømmen du har da. Du da, som fan liksom, Jakobsen, er det noe liksom for det å være, det er enkelt å sitte på tastatur og telefon og slenge ut ganske mye dritt om spillere og sånn der, for det er mye følelser i fotball. Hvordan er, tenker dere som, rent som fans da, mye på det, eller er det bare smekk og bare dura på? Nei, ja, det er sikkert litt delt, men jeg tenkte på, når du sier det med press og sånt, det er jo helt annet press nå med sosiale medier enn det var for fotballspillere for 10 år siden, bare. Mm. Så den der du legger på deg selv da, med å hele tiden skulle passe inn i elveren da, men også det presset du får fra fans og være en høggestabbe da. Hvis du føler at det ikke går bra, det er jo helt åpent for alle å skrive hva de vil da. Det presset der tenker man jo ikke på i 13-14 års alder, som du sier da. Spesielt med sosiale medier og sånn da, at du er bare fritt vilt for hvem som helst da. Mm. Nå pleier ikke jeg å sage spillere selv da, siden du spurte meg om det går helt på en helhet og et lag eventuelt, men det er bedre det. Ja, det er bedre. Ja. Men jeg ser den også, at det er, jeg tenker, bare det altså, ja, den daglige du snakker om, og treninga, og så match da, match foran x antall tusen mennesker da, ja. Om det er på Sarpsborg stadion eller i Fiorentina eller Twente da, uansett så er det jo noen som er kritisk, og det er noen som forventer og den hele tiden da. En minste feil, så er det et problem for enkelte, ikke sant? Så det å legge fra seg det da, for å prestere best mulig, er vel egentlig, da hadde man jo blitt best da, hvis man bare kunne ikke, men det er jo umulig å gjøre noe, men ikke tenkt på det presset, og så bare kunne prestert da. Sånn det du er inne på med, sånn når vi snakker om sosiale medier og sånn, du leser jo både trenere og fotballspillere som sier at, eller som har fått slengt dritt mot seg, som sier at jeg leser ikke media og sånn, eller jeg går ikke inn på Twitter, eller jeg leser ikke, men altså, alle gjør det. Alle har lest noe dritt om seg selv som fotballspiller, eller har gått inn og søkt for å finne det her, ikke sant? Ikke at det hjelper eller noe sånt, men altså, vi er jo klare over alle sammen det med presset fra fans og sånn, selvfølgelig, men det er en del av gamet, rett og slett, og altså, det får du ikke gjort noe med, da. Og da kommer det mentalt inn, ikke sant? Hvor godt klarer du å stå i de tingene her, da? Når det butter litt imot, når det ikke går sånn som du vil at det skal gå. Da er det liksom det mentale som kommer inn, ikke sant? Hvor sterkt er du mentalt da? Og det er sånne ting du ikke, altså noen ting her, noen skjønner du for sent, ikke sant? Andre, sånn som vi da, i min alder så vokste vi opp, og da begynte det liksom alltid med mentaltrener å komme inn, så jeg hadde jo en mentaltrener fra ganske tidlig alder. Så jeg har jo vært ganske heldig der da, i forhold til andre folk som kanskje sliter litt mer da, på det mentale. Bruker du det nå, aktivt selv nå, eller er det... Nei, jeg brukte det... Akkurat nå bruker jeg det ikke. Vi har jo mental coach i laget vårt, så utenom det så har jeg ikke brukt det så mye de siste årene, men jeg brukte det veldig mye i 16-årsalderen. Og det var hun vi har nå, altså Louise. Mm. Allerede da, fordi jeg skjønte tidlig at... Eller jeg hadde jo en drøm, ikke sant? Men... Jeg hadde også
lest og gjort research på akkurat det mentale når det kom til det å flytte ut utenlands og sånn. Jeg hadde en drøm om å gjøre det, så jeg ville være litt i forkant da. Og så kommer det jo det når du først skal flytte, og du føler at du er godt rustet, at du har brukt en mental coach og sånn, men altså, du skjønner det ikke før du er der. Og det er liksom, det er nesten umulig å beskrive da, opplevelsen du får når du først flytter fra familien, og da du virkelig skjønner, ok, det her, så stort er det liksom. Det er ganske heftige greier, men er det daglig i treningsarbeid og sånne ting, og inn mot kamper, da, liksom, hvordan regulerer du deg selv liksom, med tanke på trening og matcher? Liksom? Det, for det er jo en ting at det, fotball er seriøs, men samtidig så må vi jo leve som individer, som mennesker også. Er, liksom, klarer du å koble av og legge fra deg i fotballen, eller er det noe som går og surrer hele veien? Jeg føler med årene så har det kommet. Før så var det kanskje litt vanskelig, hvor det var liksom... Det var fotball 24 timer i døgnet. At det var det eneste du tenkte på hele tiden. Hvordan var treningen? Du går hjem etter trening, og du tenker fortsatt på den ene feilen du gjorde på trening, eller det bra du gjorde. Da. Men med årene så føler jeg liksom at jeg har klart, som du sier, da, vi er jo individer alle sammen, at jeg også skal leve ved siden av, ikke sant? At selvfølgelig når det er fotball, så skal det være seriøst og alt det der, men vi skal også leve, vi skal ha det gøy på utsiden av fotballen. Vi er jo en gjeng som det skal gå an og kødde og sånne ting, at det ikke bare er seriøst hele tiden. Og der føler jeg at jeg har blitt mye bedre med årene, at jeg liksom klarer å koble av når jeg føler at jeg skal koble av og være på når jeg virkelig må være på. Når du startet som ung fotballspiller i Herøya, kan du bare ta oss litt sånn tid og frem til Odd? Ja, jeg vokste opp på Herøya, en liten plass i Porsgrunn. Egentlig så startet jeg å spille for et lag som heter Stridsklubb. Men der var jeg bare i noen år. Da var jeg ganske ung. Og så gikk vi, når vi flyttet da til Herøya fra Stridsklubb, så begynte jeg å spille for Herøya. Og da, ganske tidlig da, så for meg da, så merket jeg selv at jeg var bedre enn de andre på laget. Og det fikk jeg også beskjed om, at jeg liksom hadde noe... ekstra da, og det var liksom det med fart og teknikken allerede som ung. Og så gikk det egentlig ganske fort derfra til Odd. Det var, vi hadde ofte kamper hvor det var Herøya mot Odd, og da visste jeg at det betydde litt ekstra, fordi Odd var liksom den klubben man ville til da, i det området, altså Skien og Porsgrunn. Det var liksom å komme seg til Odd, det var neste, altså en drøm, ikke sant? Så husker jeg godt en kamp her vi spiller mot Odd, og vi som lag gjør en ganske bra kamp. Jeg tror vi vinner hjemme mot Odd også, som liksom er en sjokker. Da. Og jeg gjør det ganske bra. Og da husker jeg at på vei inn i garderoben så går jeg mot treneren til Odd. Da. Og da sa han til meg, du har ikke lyst til å... Hva er tankene dine med å spille med Odd senere? Og det husker jeg som det var i går, liksom. Så var det å melde overgang ganske tidlig. Jeg begynte å trene med juniorlaget til Odd allerede når jeg var 15 år. De jeg trente med var vel, ja, de var en del år eldre. Og så meldte jeg overgang dit, enkelt og greit egentlig. Og så var det jo en periode der, når jeg kom inn på juniorlaget, så var jeg liksom fornøyd, men... Jeg var jo fortsatt ikke på A-laget, og det var jo det jeg ville. Og da startet jeg jo liksom, da startet det virkelig for min del da. Som på treningen og sånn, så var det jo som sagt litt tøft å ta nivå fra start, for det var liksom store, godt utviklet spillere jeg spilte med. Men igjen da, så hadde jeg liksom farta allerede da, og teknikken, så... Jeg hadde hele tiden trua på meg selv, og det har jeg hatt hele tiden, og det har jeg fortsatt. Og det føler jeg liksom at jeg har kommet ganske langt med. Jeg selv som 15-åring, etter hvert når jeg begynte å spille, og jeg gjorde bra kamper, og følte at jeg var på et nivå hvor jeg kan ta et steg til. Jeg selv gikk til treneren og sa, du, jeg må være ærlig, men jeg forventer at jeg blir flyttet opp til... Junior Elite kalte vi det da. Det var liksom neste juniorlaget.
Og det var jo selvfølgelig tøft å si som 15-åring og si det når jeg ikke hadde vært der så lenge. Men da kommer det Balkan-blod mitt inn, ikke sant? Jeg er fra Marokko og sånne ting, så jeg har liksom helt jeg har hatt selvtillit, alltid hatt trua på meg selv, så jeg turte å si det, og jeg ble flyttet opp 2 uker senere. Og da begynte jeg å spille 3. divisjon og sånn i den alderen der. Igjen, det var et steg opp, fordi da var det enda bedre spillere. Men jeg visste at veien fra junior elite til å trene med A-laget ikke var så lang, fordi man hørte uke inn og uke ut at flere spillere hospiterte med A-laget. Så jeg visste liksom, ok, nå har jeg i hvert fall begynt å nærme meg, så må jeg bare jobbe på videre, og da er det egentlig samme historie. Jeg bruker litt tid på å komme inn, men så fort jeg kommer inn, så føler jeg liksom at jeg tar nivået etter noen måneder, og da den var enda tøffere, men da gikk jeg også til treneren og sa, nå synes jeg at jeg fortjener å trene med A-laget, i hvert fall få sjansen. Og ja, da kom Dag-Elio Fagmo. Men er det, du sier det Balkan-blodet, er det liksom det temperamentet ditt? Og den innstillingen, er det noe du har fra familien? Liksom? Er det noe som ligger hos dere? Det ligger bare der. Ja, jeg husker, hvis jeg som ung gutt i Viking hadde gått og banket på døra til Gary Goodshed, som var liksom ansvarlig for det, det hadde jeg aldri gjort. Nei. Nei, ikke sant? Det hadde ikke unge Kristiansen gjort, altså. Det er der jeg tror at det kommer fra familien. Det er sånn jeg vokste opp, ikke sant? Vi skal tørre å si ifra hvis vi mener noe. Og da kommer også det du sier, at du har sikkert merket det på temperamentet på trening og sånn, ikke sant? Det kan bikke litt over noen ganger også. Men altså, det er bare det at jeg tør å si ifra. Hvis jeg mener noe, så sier jeg det. Og noen ganger så sier jeg kanskje litt for mye også. Så jeg må passe litt på noen ganger, men jeg føler liksom at hvis jeg ikke hadde gjort det da, så kunne det tatt enda lengre tid, ikke sant? Og da hadde alt flyttet seg litt senere og senere, og da vet jeg ikke hvor jeg hadde vært den dag i dag, da. Er du veldig utålmodig som type? Jeg kan være veldig utålmodig, men opp med årene så har jeg også blitt veldig forståelsesfull da, for situasjonen. Jeg prøver å se ting fra begge sider. Før så var jeg veldig sånn, kun meg, og så ting kun fra min side. Jeg så jo ikke det store bildet. Og nå føler jeg liksom at jeg klarer å se ting. Altså før jeg spytter ut noe som, hvis det er noe stort, da, så vil jeg helst prøve å se det fra hans side, tenke litt gjennom det og sånne ting. Og det er jo sånn, man vokser og man lærer av kanskje feil man har gjort da. Så, ja. Kult. Jakobsen, noe du lurer på der? Jeg forstår. Men da, hvor gammel var du da når du kom inn på og begynte å trene med Odd da? A-laget? Jeg fylte vel... Jeg skulle fylle 17. Ja. Og den berømte Dortmund-kampen, da var du? Ja, da var jeg 17. Ja, nettopp. Ja. 17 år. Så det gikk veldig fort da. Ja. Fra liksom at jeg kom til juniorlag og at jeg spilte den kampen her da. Ja. Ja, fortell oss litt om den reisen da. Inn på A-laget, Fagermoen der, Dortmund og alt det der. Fortell liksom litt hvordan det var når du kom inn der, for det har jo vært skrevet. Jeg får litt sånn gåsida å tenke på det, for det sitter ganske godt i oss. Det var en stor tid, ja. Men ja, det er vel en lang... Vi spiller jo kvalik, eller vi spiller mange sånne kamper for å komme til playoffene. Og som sagt, så var jeg jo ganske ung, men jeg hadde allerede fått ganske mye tillit og startet mange kamper da, under Fagermo. Og så husker jeg vi spilte mot et irsk lag, hvor jeg startet, og så visste jeg at liksom, her er det muligheter, altså nå kan du spille deg virkelig inn på laget hvis du viser deg frem her, Europa og sånn der. Og startet den matchen, og jeg tror etter... Ja, hva er det? 60 minutter så er jeg kramp i begge leggene. Da er jeg helt ferdig. Men jeg vil jo ikke ut, for det ser jo ikke bra ut at jeg har kramp allerede da. Og Fagmo er jo en hard trener, så man turde ikke å si fra da. Men vi gikk jo videre via alle de kampene. Vi hadde en ganske kul reise. Liksom. Det var, vi møtte kule lag da, irske lag og sånne ting. Og så trekker vi Dortmund da. Og da er det liksom feiring. Noen er liksom ja, vi har jo mulighet til å gå videre, men det har vi ikke mot Dortmund,
Så det var liksom blandet følelse, men jeg tror alle ville liksom møte et stort lag da. For meg så gikk det ikke, altså for meg så, og den dag i dag sier jeg det, men for meg så har liksom ikke den perioden der gått opp for meg. Altså ting skjedde så fort at jeg liksom, jeg husker ikke så mye. Men jeg husker inn mot kampen, vi spilte vel en torsdag. Tirsdag så ble jeg tilkalt på kontoret av Dag-Helge Fagmo, og da spurte meg bare rett ut. Du har to valg. Enten så starter du matchen, men da må du stå 90 minutter, eller så kan jeg bytte deg inn. Og så sa jeg, jeg starter selvfølgelig. Men da, da tenkte jeg ikke på hvordan den kampen jeg akkurat hadde spilt godt, ikke sant? At jeg ikke holdt 60 mot et islag, nå skulle jeg spille mot Dortmund. Men selvfølgelig takket man ja. Så det var liksom, og jeg visste jo allerede to dager før at jeg skulle starte, men vi hadde litt småskader og sånn, for vi fikk ikke laget før kampdag. Så utenom at jeg visste at jeg skulle starte, men jeg ville ikke si det til noen utenom familien min. Og så kom jo kampen, da. Og så skjer jo det sykeste jeg har kanskje opplevd i karrieren så langt med tanke på resultatet. Det tar vel, vi har blitt enige om at starter vi med ballen, så skal den ned til Vegard Bergan, og så skal den klinkes opp på Olivier Ocean, og så skal vi jobbe oss derfra. Sånn starter kampen. Og så starter vi med ballen, og da vet jeg, ok, kom det bak Ocean nå. Ballen går til Vegard Bergan, den blir slått langt, men den kom mot meg. Den kom mot meg, jeg la ballen sprette en gang, tar et touch rundt Castro, som er høyrebekk den dagen, chipper den inn, og der er Jone Samuelsen, så skårer vi etter 15 sekunder. Og da, altså da går jo, det blir jo, vi er i sjokk alle sammen, liksom, ingen, alle bare ser på hverandre. Og jeg husker den dag i dag, når vi skårer 2-0 med Fredrik Nordkvelde, så ser han, nei, så når vi feirer, så ser Espen Rude på meg, og skjønner ingenting, da, sånn, og jeg skjønte heller ingenting, er det her sant, eller hva skjer, liksom? 2-0 mot Dortmund, og så får vi et frispark på fra 40 meter, som Espen Rudd bare dunker opp i krysset. Og det er 3-0 etter 22 minutter. Og da husker jeg når vi kom inn til pause, så jeg husker det som det var i går, jeg ser rett frem, og der ser jeg Nordkveld, jeg sitter i sjokk, han vet liksom ikke, altså leder vi faktisk 3-1 mot Dortmund. Dag-Helge Fagmo begynner nesten å grine i garderoben, ikke sant? Men det er jo en omgang til som skal spilles. Ut til andre omgang. Og så skyter han i tverliggeren med en gang, og da tenker vi, da skjønner alle sammen, det her kommer til å bli en tøff omgang. Vi legger oss selvfølgelig lavt, vi har jo ikke ballen i det hele tatt. Vi spiller jo mot noen av de største spillerne i verden. Vi spiller mot Hummels, vi spiller mot Gundogan, som, ja, dere vet. Mm. Roman Weidenfeller var vel i kassen? Han var keeper, ja. Ja. Legende. Ja, han legende. Så taper vi dessverre 4-3, men jeg spiller 90 minutter uten krampe faktisk. Og det tror jeg er mye på grunn av adrenalinet som bare varte gjennom hele matchen. Men vi var jo så veldig stolte av alt vi hadde gjort, og liksom, vi hadde jo løftet byen på en måte. Og å være en del av det, å være den så ung da, på den tiden der, der det sitter, altså det er noe jeg aldri kommer til å glemme. Da. Det gikk jo veldig hurtig da. Mm. Og det er liksom det da, etter å ha spilt en så god kamp, så unge mot et så stort lag, og Hummels og guttene står i intervjusonen etterpå og huller deg. Ja. Følte du at det gjorde noe med deg i tiden etterpå, eller? Akkurat der og da, så som jeg sa, altså jeg skjønte ingenting på den tiden der. Jeg bare spilte fotball og koste meg, liksom. Jeg visste ikke noe om sånne rykter til andre klubber og sånn der. Så dagen etter match, eller når jeg kommer hjem på kvelden, så sitter familien med nyhetene på TV, og da kommer det opp at Hummel snakker om meg. Da. Og da, ikke sant, for meg der og da, så tenker jeg sånn, det var kult å høre selvfølgelig, men jeg tenker ikke noe mer over det. Jeg står opp neste dag, og så drar jeg på topptur med klassen min. Og der er liksom alle... Med klassen. Ja, for skolen er jo... Da var det kvikklunchen og mandarin. Og det var liksom topptur. Så sånn var jeg på den perioden der. Altså, jeg skjønte ingenting, ikke sant? Jeg,
tenkte jeg, når i morgen er det skole eller sånn, dro på topptur, og da hadde jo telefonen min sprengt, ikke sant? Når jeg sto opp, altså på skolen så kom jeg, det føles ut som det hadde kommet en kjendis inn på skolen, ikke sant? Det hadde bare, og jeg skjønte jo ingenting, sånn, ja, takk, liksom, god kamp, bla bla. Går topptur, og så plutselig får jeg en telefon av agenten min, og som sier at du får en telefon snart, ta den, og så diskuterer du med den personen. Tenker jeg, ok, jeg er på topptur. Jeg tar en telefon, han snakker, jeg får beskjed om at vi vil at du skal spille i Nike, du skal gå i klærne våre, og ja, Nike vil ha deg. Jeg på den tiden, som jeg sa, skjønte ingenting, så jeg spør han fyren, hvor mye må jeg betale for dette? Og da begynner han å le og si, nei, nei, det er vi som skal betale deg, du, vi skal sponse deg. Da. Så jeg visste jo ikke om sånne ting, ikke sant? Men plutselig så hadde jeg jo en Nike-kontrakt foran meg, ikke sant? Så det gikk liksom sånn her da. Det skjedde så fort, alt skjedde så fort da. Men veien opp dit har jo ikke bare, altså nå høres det ut som det har gått, det gikk på skinner da, men det gjorde ikke det. Jeg har jo hatt flere episoder hvor det tok vel ikke lange tida før Dag Eliv tilkalte meg på kontoret etter at jeg hadde signert kontrakt, hvor han sa, hvis du fortsetter sånn du trener nå, så får du ikke ny kontrakt her. Det kan du bare glemme. Og det er jo ganske tøft å høre, ikke sant, når du akkurat har kommet opp. Men de krava som han satt har gjort at jeg er den spilleren jeg er i dag. Så det switchet liksom. Når han sa, jeg husker når han sa det til meg, så dro jeg hjem den kvelden og tenkte sånn, ok, så hvis han er treneren og han vet hvordan jeg er, så vet han at jeg har mye mer inne, og det må jeg få ut. Og det, fra etter det så gikk det jo ganske fint, og da selvfølgelig opp og ned og sånn, men jeg husker også min aller første hospitering på A-laget, så tror jeg Fagmo likte at jeg meide ned Jone Samuelsen på min første trening. Jeg kjente ingen, men at jeg saksa Jone Samuelsen der, det tror jeg liksom, ok, han der er, han liker at du er litt tøff, ikke sant? Jeg var jo spinkel den tiden, veldig spinkel og sånn, så. Men ja, det har vært en kul vei, ass, den Odd-karrieren. Selv om det gikk veldig fort. Nei, jeg bare bekreftet, artig. Sånn tilbake til Dortmund-kampen, bare en kjapp grei på den. Det var bortefølge til Dortmund, det var ganske heftig, var det ikke det? Bortsupporterne? Ja. Ja, det var jo stappfullt av den gule veggen. Ja. De satt bak, det var jo der vi skåret 3 mål også. Ja, nettopp. Så vi måtte feire på siden, ja, vi feirer ikke til det fansen, for å si det sånn. Det kom jo en bortekamp her også, vi skulle jo spille borte mot Dortmund, men da fikk vi kjørt oss, da tror jeg det ble 7-2 eller 7-3 eller noe sånt. Men vi skåret først faktisk der også. Ja. Borte. Mot den gule veggen der også. Der. Mot den gule veggen, ja. Skåret ikke Ole Jørgen Halvorsen den der? Okay. Jo. Han skåret, han. Ole Jørgen Oliver Berg skåret. Ja. Topp, helt der oppe med de siste 08-legendene, han, Jakobsen. Ja, ja, absolutt. Ja. Men hvordan var det å spille på, der på, i Dortmund i Tyskland der? Er det Vestfalen? Nei, nå er det jo Sigurdal Park, men nå var Vestfalen tidligere. Men Vestfalen, ja, ok. Ja. Ser du. Ja. Tina Arduna. Nei, altså, det var vel min første kamp hvor det var ganske mye fans, da. Altså, ja, en stor stadion. Så det var jo gåsud når du gikk ut på banen. Men igjen så, eller da tror jeg faktisk det var første gang det gikk opp for meg hvor stort fotball er. For jeg hadde spilt liksom på små stadier her i Norge, men når du kom dit og du, altså jeg hørte ikke hva Fagmo sa til meg, jeg hørte ikke hva noen av spillerne sa til meg. Da skjønte jeg liksom, ok, det er trøkk, ass. Det, og den gule veggen, altså, du hører, da, altså, du hører absolutt ingenting. Det er noe av det råeste innen supporterkulturen, akkurat Dortmund, ja. Den gule veggen der. Ikke sant, det var mye krangler om, det kunne være små ting da, for eksempel, jeg hadde en dårlig trening en gang, og da stoppet han hele treningen og kjeftet på meg, fordi jeg hadde meg rosa sko. Det var liksom grunnen da. Men det var sånne ting bare jeg fikk da. Og det var derfor jeg skjønte etter hvert, han gjør ikke sånn, men han, de andre. Og da, i stedet for å ta det negativt, så tok jeg det på en positiv måte, da, at han liksom ville mitt beste. Og så kom jo kontraktsituasjonen hvor jeg hadde spilt en del kamper og gjort det bra, og ryktene hadde begynt å gå om at jeg skulle forlate klubben og sånn, at jeg var det neste salgsobjektet og sånn, og da
ville Odd signere en ny kontrakt. Jeg hadde fortsatt min skolekontrakt, da, for jeg gikk jo fortsatt på skolen. Og det takket jeg nei til. Fordi jeg hadde fortsatt en kontrakt som varte lenge nok da, at de skulle få bra med penger, ikke sant? Og da startet jo diskusjonen, og da husker jeg at jeg ble trua med at jeg ikke skulle spille et eneste minutt mer, da. Som jeg den tiden følte var ganske klassisk, og fikk også beskjed av agenten at det skal du ikke tenke på, du er den beste spilleren de har, så du kommer til å spille uansett. Valgte å stole på det. Spilte neste match. Skåret på overtid, tror jeg. Neste match var ikke i tropp. Da startet det. Da ble jeg plassert på benken, og da begynte jeg å skrive i nå. VG hadde tatt bildet at jeg satt på tribunen. Neste match var jeg igjen i troppen, men kom ikke inn. Så ble det nye intervjuer på hvorfor jeg ikke hadde kommet inn. Men midt oppi alt det her, så snakket ikke meg og Fagmo om det her. Fordi det var ganske tydelig, så signerer du kontrakten her, så har du fått beskjed om at du ikke skal spille. Jeg sto fortsatt på mitt. Så ble jeg sendt ned på andre divisjonslaget. Altså junior elite tilbake der og skulle spille match der. Og det gikk helt fint for min del. Men jeg skjønte at nå var det mer seriøst det han hadde fortalt meg, det jeg hadde fått beskjed om. Så det ender med at vi krangler litt frem og tilbake igjen. Jeg kommer tilbake og spiller litt, og så blir jeg igjen benka og sånne ting. Og da velger meg og agenten min å gå i samtale med klubben, og til slutt forlenge med et ekstra år. Da. Så var alle fornøyde, for da visste de at de kom til å få nok penger. Og jeg ville jo at Odd skulle få selvfølgelig nok penger, men jeg følte at den kontrakten jeg allerede hadde, at de skulle få mer, at de kom til å få bra med penger da. Men det, fra deres ståsted så følte jeg ikke det, men vi ble enige til slutt da, men en forlengelse, og så dro jeg jo et år senere. Den her kan du få ta, overgangen her, Jakobsen, kan du få ta til? Til Fiorentina, ja. Ja, det er rått da. Og da var du? 18, ja. Ja, prosessen i det hele der, det er litt interessant, ja da. Hvordan, var det flere klubber, eller hvordan? Ja, altså, året før jeg drar, så er jeg jo linket til, eller i hvert fall linket til ganske mange på nettet. Men konkret så var det også en del klubber jeg hadde. Everton var jo i Skien og snakket med meg og agenten min. Jeg hadde tilbudskontrakt i Tottenham U23. Hadde du Tottenham, ja? Jeg hadde i Dortmund, faktisk. Ja. De var ganske tidlig på rett etter matchen. Jeg hadde Borussia Mönchengladbach, der var jeg på besøk. Jeg hadde Fortuna Düsseldorf, der jeg var også på besøk. Der fikk jeg til og med behandling for en skade, for at de ville liksom vise at vi skal ta vare på deg hvis du kommer hit. Så jeg hadde en del klubber også. Jeg hadde Chelsea var der, Arsenal var der, U23, ja. U23. Ja. Men det største øyeblikket når det kom til ryktet var at jeg sitter på møte med agenten min, Jim Solbakken, da. Over et bord sånn her, og så ringer telefonen hans, og så sier han, det er Ed Woodward fra United, da, og jeg er United-fan. Ja. Så jeg tenkte, oi, kult at han kan snakke med han, eller liksom blir litt starsøkt. Og så setter han på høytaler, og så sitter Woodward og spør om meg, da. Og da får jeg liksom, altså, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg får liksom full panikk, da, hva skal vi gjøre, hvor mye må vi betale for han, og sånne ting, da. Og da tror jeg kanskje jeg var i sjokk resten av dagen. For da på en måte en oppfyllelse gått i drømmen og bare blir linket til United, liksom. Så det var året før. Men da hadde ting som vi snakket om skjedd så fort at jeg valgte sammen med familien min å bli i Odd. Fordi jeg skjønte ikke alt som skjedde. Og jeg var fortsatt ikke, jeg følte meg ikke klar da, for å dra ut utenlands allerede da, fordi jeg følte liksom at jeg hadde fortsatt mye å bevise i Odd, og ville utvikle meg litt mer, og ventet et helt år da, og skrev den kontrakten. Så det har vært en del rykter, og så samme dagen etterpå tror jeg går inn på United.no og håper at det står sånn torsdagens rykter, og så at det er meg da. Og da er det bildet av meg på forsiden, og da, det var stort. Ja, det tror jeg på. Som United-fan.
Var det Pochettino som hadde Tottenham da, eller? Det tror jeg. Og Ancelotti, Everton og Tottenham er ganske store trener. Jeg vet ikke om han var der i... Jeg vet ikke om det var Ancelotti. Nei, det var kanskje litt tidlig. Jeg husker ikke. Pochettino var i hvert fall i Tottenham. Store klubber da, som ble nevnt der. Ja, det er veldig store klubber, ja. Så, ja. Jeg har vært litt på besøk, som jeg sa, i Borussia Mönchengladbach. Det fikk jeg faktisk på sånne minner. Jeg tror det 7 år siden nå at jeg var på et besøk der. Så, ja. Men da så ble det 4-10 da? Mm. Det ble det året etterpå. Jeg hadde fortsatt mye interesse og mye konkret interesse fra forskjellige klubber i forskjellige land. Jeg kan faktisk ikke svare ærlig på hvordan vi endte opp på Fiorentina, annet enn at vi følte at det var best da. Og vi gikk for det. Så da var drømmen på en måte gått opp i oppfyllelse, en liten av den store drømmen. Sette seg på flyet der, og jeg tok med pappa og agenten min. Jeg har med pappa på absolutt alt. For han er mitt forbilde når det kommer til alt av valg jeg tar. Og den dag i dag, selv om jeg 25 år, så spør jeg fortsatt han om ting jeg skal gjøre. Lander i Italia. Og jeg jo bare 18 år. Lander i Italia og tenker at jeg bare skal på medisinsk. Og der står alle kameraene, ikke sant? Og da får jeg liksom sånn, ok, nå er det i gang. Nå er det virkelig i gang. Jeg får kamera midt opp i ansiktet. Jeg må svare velkommen, velkommen. Jeg har ikke signert noe, så jeg vet ikke om jeg skal svare. Jo, jeg gleder meg eller ikke, så jeg tror jeg svarer mye feil. Engelsken er ikke... Altså, jeg blir stresset, så engelsken passer jo ikke. Og så er det rett medisinsk med en annen spiller som signerer samtidig som meg. Og under det medisinske, da går det skikkelig opp for meg liksom, hvor stort det her er. Og jeg klarer liksom ikke å skjønne helt, for jeg ser liksom pappa i bakgrunnen, som jeg bare ser hvor stolt han er. Selvfølgelig jeg, agenten min, tar det som om det er ingenting, for han har gjort det 1000 ganger før, ikke sant? Så går det ganske kjapt fra medisinsk at preseason starter da. Og da skal vi opp i fjellene. Første sjokk jeg før er når jeg skal til garderoben og se treningsfasilitetene fra Odd til Fiorentina. Da, altså bare garderoben er like stor som gymmen i Odd. Hilser på spillere, hilser på spillere jeg ikke har sett før, men noen kanskje jeg har hørt om. Blir tatt godt imot, jeg gjør det, men jeg merker ganske kjapt at det går på italiensk. Og så blir jeg vist litt rundt og sånn, og får all informasjon om at vi snart skal reise på preseason opp i fjellene. Da. Og da er det i gang. Men det er når du sitter... Hvor lenge kontrakt var det du signerte? 5 år. Fem år signerte. Og ganske store penger. Ja. Eller? Ja, altså i forhold til alderen og det jeg hadde i Odd kontra, da var det et ganske stort hopp, ja. Hva tenker du det når du har med pappaen her, når du skal signere på en kontrakt, liksom? Mm. Liksom... Altså, vi hadde jo forhandlet kontrakt før jeg kom dit, men når du sitter der på papiret og du går gjennom og du ser liksom summene, så tror du ikke helt på det, da. Det smarteste jeg nok har gjort i livet mitt er at jeg har hatt med pappa og spurt han om absolutt alle valg, for jeg tror det kunne gått mye verre hvis jeg hadde hatt kontroll på pengene selv. Jeg har hatt faren min som veileder gjennom hele livet, alt når det kommer til penger og valg, som jeg sa. Så jeg har vært veldig smart med pengene jeg tjente den tiden der, og er fortsatt smart med pengene mine den dag i dag. Ja, det er godt å høre, for det er jo nok av skrekkhistorier rundt forbi. Men, ja, absolutt. Folk som er personlig konkurs har hatt sinnssyke avtaler og greier, så det er jo kanon. Men du får jo det sjokket, ikke sant? Når første lønningen kommer på bankkontoen, så er det sånn, hvor kom alle de pengene herfra? Liksom, er det her jeg skal få fremover? Og da, det første jeg gjør, og det har jeg jo vært veldig ærlig på, det er å dra på Gucci, da. Og handle en t-skjorte som jeg liksom synes er kul på den tiden der, og som jeg ser at liksom store spillere bruker, ikke sant? At jeg handler en sekk fra Louis Vuitton, jeg handler en toalettmapp fra Louis Vuitton, da føler jeg liksom, ok, nå er jeg en av de andre gutta, ikke sant? For alle hadde jo det i garderoben. Så det føltes liksom på en måte et press da, på å ha det. Og det er jo ikke bra i det hele tatt.
Men det var det første jeg gjorde, ikke sant? Og når jeg gikk da tilbake på kontoen for å se hvor mye jeg hadde brukt, så når jeg hadde betalt 350 euro for en T-skjorte, så føltes det som jeg hadde betalt 350 kroner på den tiden der, ikke sant? Så jeg gikk jo bare tilbake neste dag og kjøpte meg flere ting. Og så fikk jeg jo... så fikk jeg se parkeringsplassen, og da ser jeg at folk kjører Ferrarier, folk kjører dyre biler, og tenker at jeg også har råd til det, ikke sant? Og da sier jeg til pappa at jeg skal kjøpe meg en Porsche. Og da sier han bare blankt nei, det skjer ikke. Det skjer ikke. Altså, du er 18 år. Du skal ikke miste hodet nå. Og det var det momentet der som gjorde at jeg skjønte med en gang, ok, nå må du passe på her. Det er ikke, du skal ikke kaste bort penger. Og hadde jeg ikke hatt pappa, så tror jeg det hadde gått litt feil vei da. Før man hadde skjønt det, men jeg skjønte det ganske tidlig. Så, men da hvis vi ser vekk ifra, for det er jo en liten del av det med pengene og de fine tingene, men egentlig så er det jo hverdagen som etter hvert kommer, og så betyr noe. Hvordan var det da å komme inn i pre-season, og så videre tida i Fiorentina? Hvordan var det? Sånn rent hverdagsmessig og sånn der? Ja, det var jo ganske vanskelig i starten med tanke på, for første gang så bodde jeg alene. Jeg hadde med pappa i starten frem til jeg fant leilighet, og så måtte han tilbake med tanke på jobb og sånn. Og da var jeg plutselig alene. Så første kvelden husker jeg ganske godt hvor jeg kommer hjem fra trening, og jeg sier fortsatt hei, men det er jo ingen der. Og da går det opp for meg, ok, sånn her kommer det til å være fremover, så nå må du, det her må du bli vant til. Men igjen da, du skjønner det ikke før du er der. Altså det er ingen som lager mat da. Altså jeg er vant til at mamma lagde mat hver dag. Det er ingen som sier at du savner på en måte å få beskjed om å gå og gjøre det her, eller gå og hente det her. Det er ingen som gjør det lenger. Du sitter der helt alene, det er deg og TV-en din, deg og mobilen din. Så i starten så var det ganske vanskelig. Og så er jo Italia ikke kjent for at de er så gode til å snakke engelsk heller, så det var veldig få spillere som snakket engelsk. Så da skjønte jeg tidlig, her er det bare å starte med språk og lære språket. Lærte det basic. Og det var meg og fire andre som kom fra utlandet som ikke kunne italiensk. Men når vi drar på preseason, og alvoret skal settes i gang, så merker jeg den største forskjellen mellom norsk fotball og utlandsk fotball, og det er konkurransen. Da merker jeg med en gang at jeg catcher hvem som er kantspillerne, og jeg kommer inn som en kant, og det er litt høy forventninger, for jeg hadde hatt mye omtall i Norge. Og fra den dagen jeg gjør de første intervjuene på preseason, så hilser ikke kantene på meg på neste frokost. Og da skjønner jeg, ok, nå skal det ut og trenes, liksom. Nå skal det ut og kriges. Mitt første touch i Fiorentina på en trening, så ble jeg meid ned av kantspilleren. En stygg takling. Og jeg får ikke et sår engang. Og da er du i det. Det er sånn det er. Det eneste du kan gjøre er å reise deg opp og være like hard tilbake. Men sånn startet det. Og reisen videre er... det kommer en kamp ganske... Jeg er med på alle treningskampene. Jeg skårer i min første treningskamp for Fiorentina. Jeg gjør det bra i preseason. Første seriekamp. Inter borte på San Siro. Jeg får beskjed om å varme opp. Det rulleres litt på de som varmer opp, men jeg får beskjed om å stå. Altså, jeg skal ikke bytte. Da tenker jeg, ok, her er det kanskje en mulighet for at jeg kommer inn. Og så plutselig blir jeg vinket bort da, når det er 10 minutter igjen. Og vet at jeg skal gjøre min debut på San Siro. Pappa er på stadion. Og min største drøm skal gå oppfyllelse. Så blir jeg byttet inn. Jeg har en assist nesten med en gang, men vi taper jo 3-0 da. Så vi blir jo kjørt over. Men selv da, så den dag i dag, så jeg bare gikk ut og spilte fotball som om det var at jeg spilte for Odd eller jeg spilte for Herøya. Det var liksom, det var ingen forskjell for meg, for ting hadde ikke gått opp for meg helt. Det var så stort. Og det er vel de eneste 10 minutter jeg har i karrieren i Fiorentina.
Så etter det så blir det mye ut av troppen, inn, være med i troppen, nærme å komme inn, gjøre det bra på trening, men så blir konkurransen større og større, flere spillere hentes inn. I Italia så er det jo kjent for å sparke trenere og sånn, men vår trener ble faktisk ikke sparket mens jeg var der. Det var han som trener Milan i dag, Pioli. Men var det trenerbytte den sommeren du kom? Var det en annen trener rett før han kom inn? Jeg tror han kom inn rett når jeg kom, ja. Ja, 2017 sommeren der, eller? Så er jo liksom spørsmålet som ikke har blitt besvart enda, er jo fortsatt, var det treneren som hentet meg, eller var det direktøren? Ja. Og det vet vi ikke den dag i dag. Nei, ikke sant? Med tanke på det som skjedde med spilletiden. Ja. Så, ja, det var de minuttene jeg fikk, men... Ja, og det var, ja, det var første kampen? Ja, det var første kampen. Seriåpningen? Mm. Tror vel, jeg er ganske sikker på at det var seriåpningen. Mm. Fet stadion da, å få 10 minutter på. Ja, det var ganske stort. Ja. Jeg husker faktisk jeg ble kjeftet på etterkampen av Handanovic. Du liker det. Handanovic, ja. Jeg hadde gitt den en ettersleng da, som han mente var helt unødvendig. Så han kom i gangen og liksom tok rundt meg og bare, det der gjør du ikke igjen. Og sånn, jeg bare, ok, sorry. Hvis jeg hadde 10 minutter siden, ja, så hadde du også spilt mot Inter på San Siro, og du har fått kjeft av Handanovic. Ja, ja. Det er 10 innholdsrike minutter, ass. Jeg tror jeg hadde valgt San Siro selv, så jeg skulle spille 10 minutter i serien. Ja, jeg tror jeg, altså. Ja. Du nevnte noe med kapteinen i Fiorentina. Det var det året. Ja. Davide Astori, i fall. Mm. Si. Ja. Det var jo i 2017-18-sesongen, og det må jo skje noe. Det var jo på bortekamp også. Ja, det... Altså, han var kaptein. Han var den som... Han var en av de få som snakket engelsk. Han var en av mine nærmeste i klubben. Jeg var ganske god kompis med han. Ja, så er vi på bortekamp. Vi skal spille mot Udinese. Vi har reist dagen før, og matchen er på en søndag. Søndag morgen, eller lørdag kveld, så går alle og legger seg. Noen har alenerom, noen har dobbeltrom. Han hadde alenerom. Vi står opp dagen etterpå på frokost, og han pleier alltid å være først, men han er ikke under frokost. Altså, han er ikke der når andre folk er der. Vi tenker ikke noe over det. Vi tenker kanskje han er bare litt for sen, eller han sover. Jo flere minutter det går, altså, stemningen endrer seg helt. Det er et eller annet som er feil her. Så fysioen vår ringer den. Mange ganger, ingenting skjer. Flere spillere ringer han, ingenting. Så kommer vi jo på at han har alenerom. Så fysen går opp på rommet, banker på døra, ingenting. Altså ingen som åpner. Går ned og henter et kort, fysen, åpner døra, og da har vi fått beskjed om å gå inn på rommene våre. Åpner døra, og da har han fått hjerteinfarkt i løpet av natta. Og det neste jeg husker er at Pioli går fra rom til rom og forteller det til spillerne. Og det eneste, altså det, og det sitter så dypt i, er at jeg hører Chiesa, som var, altså han, Astori tok veldig godt vare på han, at du bare hører et høyt skrik da. Og da skjønner alle sammen hva som har skjedd. Og ja, fra da så blir alt avlyst. Folk er i sjokk, folk gråter, vi setter oss tilbake i bussen, på vei hjem, altså ingen som skjønner noe. Det blir stort i Italia med en gang selvfølgelig, for han er jo en legende der borte. Vi får beskjed om å dra hjem når vi kommer frem, og så er det oppmøte dagen etterpå, og da er det en ring hvor Pioli begynner å snakke. Det tar kanskje, han rekker å si 3 ord før resten begynner å grine. Og da får vi bare beskjed om å dra hjem, og da får vi fri 3 dager, fordi det var såpass dypt da. Så det var ganske tunge tider da, både for klubben og for alle sammen og meg. Og. Ja. Jeg husker den dag i dag, samme dag så ringer jeg pappa. For uka før så hadde pappa vært i Italia og sett en match og fått drakta til Astori. Mm. Fordi, og de fikk snakket sammen og sånt, for han likte den ganske godt. Han sa at han så ut som en så snill fyr da, og jeg hadde snakket så varmt om den til familien. Så når jeg ringer og sier det til pappa, så sier han det videre til mamma. Og mamma har aldri møtt han eller noe, men hun har sett den på TV. Og altså, de begynner å grine hjemme også. Og da
skjønner du liksom hvor mye han betydde egentlig for meg da, og for familien vår. Fordi han hadde tatt så godt vare på meg når jeg kom da. Så det var en ordentlig kaptein også. Ja, det var kaptein og leder. Skikkelig kaptein. Mm. Og en av dem du snakket mest med da, med tanke på engelsk igjen. Ja. Mm. Så det var tunge tider for hele Italien egentlig. Ja. Det ble jo... Ja, det er jo fortsatt den dag i dag som markeres jo hvert år når det har gått så mange år, så markeres det jo... Jeg tror Pioli har jo en tatuering på låret. DA13. Altså Davida står i nummer 13 da, som han var. Ja. Nummeren hans er jo fredag i klubben også, så... Mm. Han var stor. Han hadde jo litt landskamper. Ja, han var stor. Han var, jeg synes han var jævlig god også. Ja. Han var bra, ass. Ja, jeg husker den biten der. Ja, det er helt sykt. Heftig, altså. Heftig. Mm. Så nevnte du også med noen sønner, noen legender? Ja. Det er jo... Giannis Hagi. Ja, for eksempel. Mm. Det er jo helt... Det nevnte du. Ja. Dere er jo for unge, men Georgi Hadzi... Han har jo fortsatt kontakt med den dag i dag, faktisk. Vi var jo bestevenner på det laget der. Ja, det var det, ja. Ja, for vi var litt i samme situasjon, og vi spilte liksom ikke så mye sammen, så det var liksom oss unge gutta som prøvde å krige oss inn hver dag og vise oss frem, og han snakket engelsk. Ja. Så vi var ganske gode venner. Ja. Så. Også ving-type da, men da likevel... Ja, litt høyre ving og venstre ving, så... Heldigvis ikke konkurranse på oss. Nei, men der har du... Fiorentina hadde jo... I 17-18 når du var der, så var det jo... Du har jo han, en sønn av en legende. Og Giovanni Simone var vel der, sønnen til Diego. Ja. Han også snakket engelsk, så han var også god kompis med, faktisk. Ja. Fin fyr. Han kom samme året, tror jeg, eller? Ja, han kom litt senere enn meg, ja. Ja. Eller om det var halvår etterpå, neste overgangsvindu, eller noe sånt. Ja. Men jeg husker han godt. Ja. Og så er det en tredje sønn, det er jo Chiesa, ja, for Enrico Chiesa var stor på 90-tallet. Mm. Det var jo han jeg kriget med plassen om da, ja. Det var jo Chiesa. Ja. De solgte jo Bernadeschi i det jeg kom, og jeg skulle liksom ta plassen hans da, men så gikk jo Chiesa inn, fordi han skulle være det neste salgsobjektet da, så ja, ikke sant? Det var hard konkurranse. Ja, ja, og han gikk til Juventus. Han er vel der nå. Ja. Ja. Det er heftig. For apropos det også, som er litt gøy. Jeg vet ikke om det stemmer, da, men jeg hørte at de fleste store byer i Italia, jeg vet at sånn som Milano og Roma, sånn har det i hvert fall, men også andre større byer, har Juventus supporterstore, men at ikke Firenze har det. Da. Ja. Fordi ja, hatet stemmer. Til Juventus er så stort i Firenze. Da. Ja, det stemmer. Det stemmer. Det er ikke noe Juventus-shop der. Det er ikke det. Der er det ganske stort hat. Jeg har egentlig aldri, jeg klarte aldri å skjønne hvorfor, men så er det liksom... Jeg har skjønt at det er noe kamp... Det, har, altså, det blir sagt at det har vært noe kampfiksing for mange, mange år siden, hvor Juventus vant når Fiorentina kunne vunnet, og så har det bare blitt verre og verre. Ja. Kan det stemme med Juventus? Det verste du kan gjøre er å dra fra Fiorentina til Juventus i Italia, men så har du jo Bernadeschi som dro dit før jeg kom, og så dro Chiesa. Og så Vlahovic. Og Vlahovic. Ja, han fikk jo hat av det. Ja, for det er som du sier, det er jo ikke noen byrivaler, det er ikke noen politikk, det er ingenting sånn i bildet, men det, jeg forstod det som at det, i mange byer i Italia så er det, de så seg lei på at de dro fra Firenze for å se på toppklubben i Torino, følge lokalklubben din i stedet. Mm. Jeg så jo sånn en dokumentar fra, som Erik Niva hadde på YouTube om at i Lecce, da, der Antonio Conte er fra, så til og med der nede i Sør-Italia, mange Juventus-fans da, tror Conte var en av dem blant annet da. Og da blir det sånn, hvorfor skal du ikke følge, hvorfor skal du se til den største klubben hele tiden, ikke følge lokalklubben? Mm. Jeg tror det er der det hatet begynte, i tillegg til sikkert noen kampfiksing og sånn da. Ja. Men det er litt artig at hvis Firenze er den eneste store byen da, i hvert fall uten noe, for du har det i Milano, du har det, jeg så til og med på Twitter i går at bildet fra Barcelona, altså byen da, der det er en Real Madrid supporter står, i Barcelona, altså det blir jo for drøyt, ikke sant? Ja, ja. Mm. Så da liker jeg litt at det er sånn i Fiorentina, for altså, jeg kan tenke det oppgjør det. Det er ganske stort hat mellom de to også. Ja. Så jeg kan ikke huske å ha sett noe Juventus-drakt i byen der, nei. Nei. Hvordan er Fiorentina-fansen sånn? Ja, de, altså, det er ganske tøft der borte. Ja. I forhold til når du, altså, derfor, altså, hvis kritikk i Norge finnes, da, er det, da vet jeg ikke hva ordet heter der borte. For derfor du hører det, altså.
Men der er det jo liksom, der er, når det blir såpass mye press fra fansen, så sparker de jo trenere og direktører, og altså fansen har så mye å si da, i de landene der, eller i Italia da, som jeg begynte å kjenne liksom etter hvert da. Men på gata og sånn, så er det bare hyggelig, ja. Det er ingen som tør å komme bort og si noe dritt av, nei. Det er jo litt greit at du kan gå og ta deg en kaffe i byen uten at du får... Ja. Slengte masse drit. Det er greit, for da får du kanskje litt avstand til det da. Du står det i liksom på kamp, så, men så vet du at okay, du kan leve litt livet. Du kan puste utenfor dørene dine liksom. Ja. Ja, for du har jo vært i to land med sånn ekstrem supporterkultur, sånn ultrasmessig i hvert fall da. Ganske bra, både Nederland og Italia. Det eneste jeg glemte å si var jo det med min første kamp for Fiorentina var jo mot Real Madrid. Ja. Og det aller første. Det var min aller første, det var i preseason. Ok. Og det den største kampen jeg har spilt selvfølgelig i livet, ja. Så langt. Var det fullt på Bernabeu da? Eller? Ja. Var det det? Det var det. Men oppbyggingen til at vi skal reise til å spille i Madrid er noe jeg aldri kommer til å glemme. Vi får beskjed dagen før avreise at alle skal spille 45. Så jeg skal spille. Og... Det viktigste for meg med den kampen der var at Ronaldo skulle spille, men jeg visste at han hadde vært skadet. Så jeg hadde følt med på Real Madrid sine sider, og det siste siden han hadde sagt var at Ronaldo er tilbake fra skade, og vi tenker å gi han 90 minutter. Den matchen der mot Fiorentina. Så da visste jeg at jeg kommer til å liksom spille mot han, som var min aller største drøm, var jo bare å se han, men denne gangen skulle jeg spille mot han. Så kom jeg avreisedagen. Bussen går 9 fra stadion vår til flyplassen. 9:15 så ser jeg på telefonen, og jeg har forsovet meg. 9:15. Det er den eneste gangen jeg har forsovet meg til noe som helst. Og det er det en ting jeg ikke skulle forsovet meg til, så er det den kampen der. Jeg blir ringt ned av spillere og fyser og sånn. Altså, i mitt hode, altså jeg rekker ikke å se meg selv i speil eller noe sånt, det er bare å ta på seg det første man, jeg hadde gjort ting klart da selvfølgelig, så alt var heldigvis klart, kaster meg i bilen, kjører bongass, kommer frem, bussen er der heldigvis, for jeg visste jo hvordan det der var, plutselig så kjører bussen, så er det liksom for så brutalt er der borte, men bussen var der, jeg går inn i bussen, folk klapper ironisk, du vet hvordan det er, ja. Og så begynner alle tankene. Faen, nå kommer jeg ikke til å spille. Nå kommer jeg til å bli straffet med at jeg ikke får spille den matchen. Går av bussen. Og da går jeg bare bort til Pioli og sier, du beklager så mye, altså, men ja, jeg får sove meg, liksom. Og ga meg bare en klapp på skuldra og sa, det kan skje alle, men ikke la det skje igjen. Og da fikk jeg endelig pustet ut. Jeg tror ikke jeg pustet hele veien, den veien der, liksom. Og så kommer vi til Madrid og tar bussen ned i den berømte spillerparkeringen av dems og sånn. Og jeg er jo, altså jeg tør å innrømme det, og jeg er ikke noe flau å si det. Jeg er starstruck. Altså jeg er 18 år, og jeg, de andre gutta, til og med noen av de andre gutta som var litt eldre, tenkte at det her var stort. Så du kan se hvordan det var for meg da. De går inn i garderobene og sånn på kampdag. Jeg skal ikke starte da, jeg skal spille andre omgang. Når vi skal ut på banen, så velger jeg å stoppe i gangen. Jeg velger ikke å gå ut i gangen, fordi Real Madrid har ikke gått ut enda. Jeg vil se spillerne. Og så er det en lang trapp, og en etter en kommer de ned, og det er noen barn nederst, som for hver spiller som kommer, så roper de navnet hans. Så først kommer Isco, så kommer Sergio Ramos, så kommer Zidane, som er trener, så kommer... Ja, altså Toni Kroos alle sammen, de bare går forbi meg. Jeg tenker ikke et sekund på at det er de spillerne, for jeg venter bare på Cristiano Ronaldo, og det er det eneste jeg bryr meg om. Så hører jeg plutselig Cristiano, Cristiano, og da, jeg vet ikke hva som skjer med meg, pulsen stiger, det er som om han skal møte meg, men han skal jo ikke det, jeg skal jo bare se han. Og så går han rett forbi meg, og i det han går forbi meg, så går jeg etter han, ikke sant, jeg følger etter han, for han skal ut og varme opp. Så går han på sin side, og det er, liksom, det er det største øyeblikket i livet mitt, da, som å møte en... Altså, jeg var så starstruckt at i oppvarming, når vi har gris, du vet hvordan det er, når vi står
jeg får bare en ball plutselig på meg, fordi jeg står og ser på Ronaldo varme opp. Jeg følger ikke med på vår oppvarming i det hele tatt. Og så kommer jeg inn, og jeg er fortsatt like starstruck. Ronaldo spiller, Bale spiller. Jeg spiller liksom, han er høyrekant, jeg er venstrekant, så jeg, vi spiller mot hverandre, meg og Bale. Men Ronaldo er plutselig høyrekant da, og har ballen mot meg, en mot en. Altså jeg prøver ikke å ta ballen for han, for jeg liker han så mye at jeg ville at han skulle drible meg. Så jeg står bare og ser at han tar overstreksvinter på meg, og tenker bare sånn, bare gå det hvis du har lyst, liksom. Midt i kampen så er det innkast på motsatt side, og jeg har glemt at jeg spiller en viktig match. Så jeg følger bare etter Bale og spør, kan jeg få drakta di? Og så blir jeg bare kjeftet på, ei, du, altså ballen er, det er innkast liksom på min side, og jeg er på motsatt side. Så det var så kaos. Og etter kampen så liksom, jeg tror Louise faktisk har en video som hun sendte til meg, hvor folk takker for kampen. Jeg tror jeg bare takker for kampen alle sammen, men jeg ser dem ikke, jeg leiter bare etter Ronaldo liksom. Og så får jeg en handshake, og det var et stort øyeblikk altså. Det er fett. Så fikk aldri drakta hans dessverre, men fikk to andre da. Fikk du noe? Bale? Jeg fikk Isco Casemiro. Ok. Isco Casemiro som drakt. Mm. Det er greie drakter du, ja. Har du rammet deg inn, eller? Ja, de er... Rammet inn? De er i Skien tatt godt vare på, ja. Ja. Fy faen. Spurte du Ronaldo, eller gjorde du aldri? Ja, men altså alle spurte meg. Ja, ja. Da spurte, og da mener jeg alle sammen. Ja, ja. Men han gikk til sportsdirektøren vår, som var portugisisk, som hadde, han hadde jobbet med når han var ung, da. Ja. Så han fikk drakta. Men en annen spiller på laget vårt spurte om shorts og hans, liksom. Så det var... du spiller Fiorentina. Du er ikke småge som du spiller Fiorentina. Og så er det sånn, men det viser bare hvor... Altså, hvor stor han er. Ja, og hvor store liksom, de som spiller Madrid er, da. Ja, helt sjukt. Du er helt vilt. Ja. Helt vilt, faktisk. Stadion er jo sånn, du ser opp. Men du, altså, du ser liksom ikke enden nesten. Du må liksom langt tilbake da, for å se hele. Ja. Ekstrem stadion. Det var treningskamp, eller treningsturnering, eller hva var det? Ja, vi spilte om jeg tror det er et sånn spansk trofé, ja. Og så velger de liksom klubb de spiller med hvert år da, og så var det Fiorentina akkurat det året der da. Perfekt da. Mm. Fy faen, alt det her er liksom fordel med ikke spør for mye, selv om jeg sitter ved siden av Annika Dropen, så får jeg liksom alt her nå. Ja. Mm. Så i morgen, da er det sånn, unge Kristian er så ut med røde løper, og så kommer seg inn. Så kaffe, nei, jeg klarer ikke alltid på meg, vet du, for jeg setter kaffe på hans plass. Altid. Det var i dag også. Ja, i dag også. Fikk ut i dag også. Men her på kampdagen mot Vålerenga, da satt jeg hadde kaffe. Da hadde kaffe på min plass. Og da presterte gutten, og så han skulle reise seg opp. Ta en hånd og ned i kaffekoppen min. Men da klarte han for meg en gang, men da slo han. Sinnssykt. Så det er topp, arenaen selvfølgelig. Men ja, andre store arenaer, ja. Ai, altså, hva heter han? Johan Cruyff. Ja. Ajax, ja. Når jeg spilte i Twente. Ja. Feyenoord, ja. Den er ganske fin. Den er også. Ja. Ja, da fikk vi kjørt også. Ja. Ganske. Med andre stadier, ja. Det er ganske mange fine stadier i Nederland, altså. Ja, det er det. Sånn Groningen som rykket ned, men de har ganske fin stadion. Mm. Så det er mye bra stadion jeg har vært på, altså. Ja. Og så har jeg jo vært med, liksom, når jeg var i troppen, så var jeg borte mot Juventus. Ja, altså alle de italienske lagene. Ja. Så jeg har vært litt reist litt rundt og plukket opp noen drakter på veien, da. Ja, ja, ja. Så jeg har jo et eget rom, vet du, i Skien, med alle fotballsko jeg har brukt. Opp igjennom... Og mange du ikke har brukt. Og mange jeg ikke har brukt, som er helt nye. Det er helt sinnssykt det rommet. Og alle draktene jeg har byttet til meg. Og alle draktene jeg selv har brukt. Ja. For det som er ganske stort er jo at jeg hadde nummer 7 i Fiorentina. 7? Mm. Wow. Jeg fikk bare en blokk når jeg skulle velge drakt. Nei, nummer. Med alle numrene. Og så ser jeg liksom... Den startet på min side. Jeg satt ganske i hjørnet da, på et av hjørnene. Da startet med han til høyre for meg. Han krysser av han via nummer 11. Det var Hagi. Ja. Og så får jeg den, og så ser jeg liksom... 7 er jo ledig, så jeg bare tar 7 med en gang. Det liker jeg da. Men jeg tror egentlig ikke at jeg burde tatt den, skjønner du? Jeg var ung og ny. Men jeg tok den med en gang. Det er jo fantastisk. Ja, ja. Hva da? Det er helt... 7 er ledig, er klink. Det er nesten så hvis en er ledig, og du er nysignert i keeper. Ja. Så er det en som er 33 år og har 300 kamper. Han skal kanskje ha velget
Men så tar du en, så får han 32 eller 12. Nei. Ja, det var jo noen kommentarer sånn, Sekhnin, du skal nummer 7, ja. Du var ledig. Ja, men du digger faktisk. Snakker du om Battistota der nede nå? Stor, ja. Ja. Hva jeg tenker på, altså. Han er, ja, han er ganske stor, altså. Ja. Ja, jeg visste jo ikke det før jeg kom dit, ikke sant? For du hørte navnet hans hele tiden. Ja. Det var vel snakk om noe statuene og sånn. Jeg vet ikke om de har, har det nå eller ikke. Det er mye snakk om han når du sier det. Ja. Husker, han var liksom Fiorentina på 90-tallet. Han var det, ja. Ja. Bare, hele Fiorentina er jo... Bare draktene er helt rå, liksom. De lille draktene. Og så hadde du Battigol på topp der i tillegg. Mm. Fantastisk. Det har vært bra med spillere i Fiorentina opp igjennom årene. Ja. Altså, det jeg kan si meg fornøyd med er at jeg mistet nummer, min, min drakt nummer, nummer 7 til Frank Ribéry. Nettopp. Når han signerte der. Ja. Jeg husker at jeg sendte melding, for jeg var på lån. Og så sa pluss en Fiorentina, så ser jeg at han har nummer 7. Og jeg husker at jeg sendte melding til en som jobber i klubben, så sa jeg, du kan ikke bare ta nummeret mitt. Og så sa han, jo, du er ikke i klubben. Og så sa jeg, men jeg har jo ikke signert for en klubb, begynte å diskutere. Og så gikk det opp for meg, Rafik, Ribéria nummeret ditt, bare ikke snakk. Sykt bra. Men da er, det ble jo litt, etter Fiorentina-tiden, så ble, har det jo blitt litt lån rundt forbi. Men så har du jo også, du har også spilt på landslag, ungdomslandslag, opp til 21. Ja. Du har ikke A-kamp enda. Nei. Nei, det kommer. Det skal komme. Sitter du ved siden av meg nå, du har pappa hjemme, han er nummer 1. Kristiansen til din venstre, skal guide deg videre. Riktig. Men U21, der kokte du jo i en periode. Så jeg tenker bare, jeg spiller bare opp deg her nå, og så sier du det du vil om den saken, for det kokte jo litt både i TV2 og i VG, og fullstendig baluba. Ja, det... Leif Gunnar Smerud, som er tema. Jeg blir tatt opp på U21 fra G19. Så jeg er med... Altså, min debut for U21 er med Moi, altså El Yunusi og alle de gutta der, med den årsgangen der. Så jeg ble tatt opp ganske tidlig av Smerud. Og fikk debut med en gang. Jeg startet første kampen og spilte mot Nederland. Og ting gikk ganske fint i starten. Og så etter hvert, så ute i forholdet, så for hver eneste samling som gikk, så ble forholdet mellom meg og han dårligere og dårligere. Og det tror jeg, eller jeg vet, at det er på grunn av hvordan jeg er som person, noe han ikke likte. Og det har jeg skjønt i ettertid, selvfølgelig. Men jeg spilte også ganske mye, men jeg begynte å spille mindre og mindre. Og når jeg selv da begynte å få reaksjoner fra spillerne som spilte i stedet for meg, på at de syntes det var rart at jeg ikke spilte, da begynte ting å skurre. For jeg hadde gjort det bra på treninger, jeg hadde vært god. Men jeg merket at meg og Smerud sklei mer og mer fra hverandre. Og at vi var ganske uenige i ganske mye ting. Han var selvfølgelig sjefen, og han velger, men... Det var ikke fair, det som begynte å skje. Og så for hvert år da, så byttes jo generasjoner, så kommer det en ny generasjon. Så kom 98-generasjonen, altså min alder. Eller før det så var jeg jo med Martin Ødegaard og alle de gutta der. Så jeg har liksom vært med mange generasjoner da. Så kom 98-generasjonen, og... Det gikk altså, alle var kompiser, fin gjeng alle sammen. Vi gledet oss til å dra på samling. Vi var like stolte hver gang å bli tatt ut. Men som for min del så begynte jo spilletiden bli mindre og mindre, uten at jeg hadde fått noen som helst grunn. Men så fort det var noe som skjedde, om det var den minste lille ting som han kunne ta meg på, så tok han meg på det. Og da begynte jeg å skjønne hvor det her kom til å, hvor det her gikk da. Og jeg er ikke redd for å si at jeg er en, i en gruppe, så er jeg ofte i sentrum av ganske mye. Det kan slå ut feil, men altså, jeg vil bare ha det gøy da. Jeg vil få folk til å le og sånne ting. Det som skjer er at det er meg, Dennis Jonsen,
og Tobias Heinz blir ganske gode kompiser på landslaget. Tobias Heinz spiller i Kasim Pasa på den tiden her, altså i Tyrkia. Dennis spiller i, han er vel i Ajax, eller Herenfen den tiden her, tror jeg. Og jeg er i Twente. Inngangen til, og de var heller ikke fornøyd, de to spillere jeg akkurat nevnte, de var heller ikke fornøyd, fordi Tobias Heinz hadde blitt brukt som venstre bekk. Han er egentlig en tier eller en kant. Dennis Jonsen hadde heller ikke fått spille, og vi hadde prestert bra på treninga, så det kom spillere til oss og sa liksom, det er ingen som forstår hvorfor dere ikke spiller. Har det skjedd noe liksom? Og vi skjønte heller ingenting. Plutselig så spiller vi bortekamp mot Bulgaria. Kommer hjem på flyplassen, vi mellomlander. Så samles mer og hele laget og sier rett ut. Jeg føler det er to lag i laget. Og folk begynner å se på hverandre. Jeg husker jeg får øyekontakt med Leo Østigård. Altså sånn, hva mener han? Han sier det er to lag i det laget her, og det aksepterer jeg ikke det hele tatt. Dennis, Rafik, Tobias, dere er lag to. Dere kan sette dere der borte og snakke, og resten av laget kan bli her. Og så går han bare. Og da begynner jo folk å diskutere hva som skjer. Har dere gjort noe? Har han sagt noe? Men alle er i sjokk. Altså det er ingen som har følt på det. Ingen av spillerne har følt på det. Vi var bare en kompisgjeng. Altså du henger jo, det er jo normalt at du henger med de nærmeste kompisene på et eller annet slag, men alle var kompiser. Når vi kommer fram til Drammen, så får vi en WhatsApp-melding hvor det står lag 1, setter seg i møterommet, lag 2 setter seg i gangen og har et møte. Når dere er klare, så kan dere snakke sammen. Og det er ingen som skjønner noe. Jeg har fortsatt video på telefonen den dag i dag, hvor jeg, Tobias Heinz og Dennis sitter og ler. For vi skjønner ikke hva som er greia. Vi har ikke gjort noe. Og så går vi inn i møterommet, og der sitter resten av laget, som var litt kleint, ikke sant? Det var sånn, altså, boys, hvis det er noe, så må dere si det til oss. Det er, altså, føler dere at vi tar for mye plass, så må dere si det, så skal vi endre på det selvfølgelig. Ingen som mente noe om det. Så begynte det å komme litt kommentarer som der, nei, men det er sånn, hvis det er den minste lille tingen, så er det liksom dere som er i fokus da. Altså, dere klarer alltid å gjøre et eller annet. For eksempel at Dennis trente med shortsen for høyt opp, og det likte ikke Smeru. Eller Smeru tok han på det med en gang. Tobias Heinz hadde på seg handsker og t-skjorte, det likte ikke Smeru. Han kommenterte på det, ikke sant? Men ingen av gutta var liksom imot oss da. Så vi skjønte jo liksom aldri hva som skulle skje, og så hørte vi ingenting mer. Samlingen var ferdig, alle drar hjem. Kommer neste samling, vi skal spille mot Nederland hjemme. Samlingen starter med at Tobias Heinz blir hengt ut foran hele laget, med at Smeru sier, ja du da Heinz, du som sitter i fryseboksene i Tyrkia, hvordan er det for deg? Og så alle reagerer jo, altså hva er det for noe å si, liksom, du henger ut en spiller som sliter med spilletid der borte, det er tøft for han liksom, og han venter på å komme hit, sånn at han kan snakke litt norsk, og han gleder seg til å være her. Men det er det første du sier på et møte. Og da begynner, altså da, for meg så begynner det å koke. Jeg har blitt løyet til i den perioden her om spilletid. Jeg har fortsatt meldinger den dag i dag, hvor jeg får klar beskjed om at du skal spille. Spiller ikke noe i samlingen. Så kommer Nederland-kampen. Det første det starter med er at taktikken vår er, vi skal bare gå ut, vi har ikke sjans, får vi beskjed om. Vi har ikke sjans til å vinne den kampen her, så vi må bare ta det som en trening. Det reagerer vi på. Hvordan skal vi utvikle oss hvis vi tenker at siden Nederland er et bra lag, så har ikke vi sjans. Folk spiller ut av posisjonene sine. Hverken meg, Dennis eller Tobias Heinz starter. Jeg tror kanskje Tobias Heinz starter, jeg er ikke sikker. Så får jeg beskjed etter minutt 35. Gå og varme opp, du skal inn til pause. Jeg går og varme opp, gjør meg klar. Kommer ikke inn til pause. Kommer ikke inn i kampen i det hele tatt. Ok. Da kokte det greit opp i skallen min, for da hadde han hadde gjort dette så mange ganger mot meg, at nå var det nok. Det var siste kamp, altså det var den kampen, og så var det på hotellet,
det var alltid normalt å ha en samling på hotellet med hele laget, og så reiser man hjem. Jeg hadde familien min på kamp, jeg satt meg bare rett i bilen og dro hjem. Jeg møtte ikke opp eller noe, for jeg hadde bestemt meg. Jeg sa til Tobias og Dennis, som jeg visste også var i samme situasjon som meg, jeg kommer til å gå ut til media, fordi det her tåler jeg ikke mer. Det her må komme ut, det her er ikke greit. Jeg bryr meg ikke om hva dere gjør, men jeg kommer til å gå ut til media. Jeg hadde bestemt meg, 100%. Pappa, husker jeg, sa sånn, er du sikker på at du ikke skal nyhet? Så sa jeg bare, kjør, jeg vil ikke se en, liksom. Jeg vil ikke mer. Og så tar det noen dager hvor jeg prøver å finne ut hvordan jeg skal komme ut med den saken her. Om at jeg ikke vil spille under Smerumer. Og det har jeg vært ganske tydelig på. Men det er ikke bare å ringe VG og si det. Så jeg brukte litt tid med å høre med litt folk på hvem som var troverdige, hvem som faktisk kun skulle skrive det jeg hadde sagt, og ikke prøve å legge til ting og gjøre det mye verre enn det det var. Så hadde jeg et møte med en VG-journalist, hvor jeg fortalte alt det jeg fortalte nå. At jeg ikke kommer til å spille under Smer igjen. Og det står jeg for den dag i dag. Og jeg ville at dette skulle komme ut, sånn at de nye generasjonene som kommer vet hva vi har gått gjennom, og kanskje kan ta med seg inn og ta tak i det med en gang, da, at det her er ikke greit, det er ikke sånn man skal ha det, for det er ikke sånn man skal ha det på et landslag. Og det står jeg for den dag i dag. Ja, for det er noe også som du hadde stått i nå når du er litt eldre, det at du har samme oppfatning av saken nå som, ja, du hadde da. Hva tenker du også det om at altså Østegård var en kaptein da på det tidspunktet? Ja, Birk Risa var kaptein. Ja, men jeg har gjort research på den saken der, men det at Østegård og Vettelsen og Brynesen. Stod på et på noen innslag av TV2 og liksom, og forsvarte Smerud og du og Dennis og Tobias, hva tenkte dere om det på det tidspunktet der? Nei, jeg husker vi snakket om det. Sånn, vi sendte liksom saken til hverandre og sånn, det her var jo ikke det vi, det her var jo ikke det dem sa til oss, ikke sant? Altså de spillerne. Men det her, vi var såpass forståelsefulle at de her skulle jo spille mer for Smerud, ikke sant? Så de skulle, altså de måtte jo forsvare liksom selvfølgelig treneren og sin plass da i laget. Men jeg vet jo, jeg trenger ikke å nevne navn, men jeg vet jo at flere av disse spillerne er helt enige med det jeg sier. Men hvis de hadde tenkt til å spille videre på landslaget, noe jeg ikke hadde tenkt til å gjøre, så skjønner jeg dem på den måten at de skal forsvare han. Så ja, altså, jeg signerte jo for Molde litt senere, og da møtte jeg jo Brynesen. Så jeg har jo nevnt det til han, men det er liksom, jeg skjønte han. Og han sa det jo selv, altså, han skulle jo forsvare sin plass, og han skulle videre på landslaget. Så han hadde absolutt ingen grunn til å si noe negativt om Smerud, og det er forståelig. Altså, dere to var egentlig rett og slett bare nok leie, og ønsket bare å stå nok for det, at dere liksom tok det var. Ja. Den konsekvensen var da egentlig ikke for å spille meg på utkjøringen. Ja, vi følte liksom, uavhengig av spilletiden selvfølgelig, den også teller mye, men vi følte liksom at den gleden vi alltid hadde hatt i mange år om å komme til landslaget, den var ikke der lenger. Og det var på grunn av måten vi ble snakket til på, måten vi fikk skyld på for alt. Og det med spilletid også. At det gikk utover spilletiden, og da var det bedre å være hjemme og trene med klubbelaget. Så til, nå er det ikke, altså Smerud, det er jo ikke at de kunne forsvare seg, det må jo bare liksom. Men Det er jo tøft å gå ut med sånn sak, da. Absolutt. For du vet jo at det blir koget i etterkant. Ja. Det er gjerne Balkanblodet. Jeg har vært oppe på kontoret på Ullevål. Jeg har blitt tilkalt av Lise Klavenes på et møte der. Som jeg tror Tobias Heinz og Dennis ikke var på. Fordi jeg vet ikke om det ikke passet for dem eller hva det var. Men jeg fikk i hvert fall reist, så jeg har vært på møter der. Hvor jeg har blitt fortalt akkurat det du sier da, at måten jeg gikk ut på, at jeg visste jo at det her kom til å eksplodere i media. Men jeg ville ut med det. Altså, jeg kunne ikke holde det for meg selv lenger. Og
jeg gjorde det, og jeg står for det den dag i dag. Jeg har fått beskjed om at det var feil måte å gjøre det på, at jeg burde informert NFF da, på forhånd og sånn, men når jeg da Smerud sitter på Zoom-møte, fordi det var koronatider da, og vi sitter rundt han, og han fortsatt lyver, da får du ikke meg til å gå ut i media og si beklager også. Det, sånn, så svak er jeg ikke. Det er ikke, nei, det vet jeg. Det skjønner meg. Ja, ja. Absolutt. Så det var liksom, det tok litt tid etter den nederlagskampen før vi faktisk gikk ut da. Ja. Med det her. Men, og vi fikk jo, men jeg hadde støtte fra agenten min, som var, på den tiden tror jeg var agenten til Smerud også. Ja. Men han så det fra min side også, ikke sant? Og mente at hvis du mener at det her er riktig, og du ikke klarer å holde inn på det mer, så går du for det. Pappa var jo lei, ikke sant? Kom på alle landslagssamlingen, og så hvordan jeg hadde det etter landslagssamlingen. Det var jo ikke bra, ikke sant? Og da, nok var nok. Hvis du ikke hadde gjort, så hadde du angret på at du ikke gjorde det, ikke sant? Ja, det hadde jeg. Mm. Det bør gjøres. Ja. Jeg kjenner meg jo litt igjen, altså jeg er jo, jeg har blitt tøffere om året, men jeg kjenner jo litt på det, altså det er ting i fotballen som irriterer livet av meg. Mm. Det er litt sånn det, jeg skal si det at, for en ting er ikke alltid at du kan si meningen din uten at det blir konsekvenser direkte, og så er det liksom sånn, det er litt politikk, altså så er det noen som har noen roller, og så føler de at de er så jævlig tøffe i den rollen sin. Mm. Det er nesten sånn at de hilser på dem. Det er så vidt de gidder å hilse. Mm. Så vidt de gidder å gi deg et smil og hilse ordentlig. Mm. Bare som vanlige folk. Mm. Og det merker jeg sånn, jeg er jo en del eldre enn jeg, men det er jo, når du blir eldre, så ser du sånne der ting. Mm. Og det, så jeg respekterer veldig det å kunne gå ut og bare si det du mener, og så bare, ok, konsekvensene blir det ja. Det blir. Mm. Men det kjenner jeg også, når personlig, jeg er jo fortsatt i fotballen, jeg også, og det liksom, kjenner jeg mindre og mindre toleranse for sånne ting. Ja. Liksom, det er ikke et smil, eller liksom, det er de små tingene da noen ganger som kan bli store. Mm. Fordi hvis sånne enkle ting, mellommenneskelige ting, ikke er på plass, så oppstår det friksjon, som helt sikkert gjort her. Det er det det har gjort. Og så når det begynner å spille, kanskje du ikke får spilletid, eller det blir sagt kanskje litt ord med litt sånn feil jargong, liksom, da bare smeller det. Ja. Så det var jo sånn det var mellom meg og Smerud. Det var jo sånne ting du nevner. At jeg begynte å merke sånne små ting. Sånn, altså det var ikke det samme smilet man fikk før, når man kom på samling. Det var ikke samme måten jeg ble hilst på. Det var liksom, jeg merket at det var forskjell på meg og de andre. Og da begynner det alle. Da setter du sammen 2+2, ikke sant? Så kommer spilltiden, og så tenker du bare, her er noe som er feil, ikke sant? Det er litt løye det der med trenere, og jeg har jo hatt min kjære av trenere, altså, og det sportsdirektører sånn, som har vært merkelige. Men de må forstå, så hvis spilleren blir behandlet godt som menneske, så kan du tolerere ganske mye, altså. Ja. Om det er spilletid eller andre ting. Men hvis du bare blir behandlet som en vanlig gutt, vanlige jenter, vanlig respekt, så går alt så sykt mye enklere. Mm. Det er sant, altså. Men så er det de i fotball som tror at de må, så lenge de har fått en rolle, hvor det står om sportsdirektøren eller headcoach eller et eller annet, så skal jeg være helt kongen, være helt kødd. Mm. Så altså, den største konsekvensen jeg kunne få ut av å gjøre dette her, var jo selvfølgelig videre spill på et A-landslag. Men for meg så betydde det mer der og da, å få ut det greiene her, enn konsekvensen av å ikke spille på et A-landslag. Men i bakhodet også, så hadde jeg jo visst at Mathias Nordmann har gjort akkurat det samme. Han ga seg under Smerud, han ville ikke spille under Smerud. Keeperen til Lillestrøm, Mads Kristiansen, han har akkurat gitt seg på landslag på grunn av Smerud, ikke sant? Så det er liksom, det er det å tørre å gjøre det. Ja. Og det er som du sier, det er det følger konsekvenser med på alt, men altså, for meg selvfølgelig, man sier ikke absolutt alt her i livet som man har lyst til, men det er mye som skal til for at jeg holder igjen når jeg først mener noe. Det husker jeg jo med det mesterskapet i sommer,
med Mats og Klaasen der, at det var jo, ja. Kan jeg faktisk støtte guttene at det var helt horribelt håndtert. Ja. Hadde jeg vært keeper selv der, så tog faktisk sindige Kristian Smeren mistet håret. Det ble horribelt håndtert, ja. Sånn kan du ikke håndtere, sånn, spesielt ikke i mesterskap. Så. Nei, ikke sant. Så, ja, du kan jo bare se for deg hvordan det var for Tobias Heintz, som liksom... Kanskje var i fryseboksen der ja, borte, ikke sant? Han hadde ikke spilt noe eller noe som helst, og gledet seg til å endelig kunne snakke norsk igjen, og komme hjem til Norge og dra på en samling. Og det første du får høre er at du blir bare hengt ut foran alle sammen. Ja, jeg har altså, quote her. Hvordan kan vi slå et lag med gode spillere, mens vi har Heinz som sitter i kjøleskapet nede i Tyrkia? Ja. Altså. Ja. Bra. Seki. Det er jo Seki jeg kaller deg, vet du. Mm-hmm. En tid, halvannen time om å så det her nå. Allerede? Allerede. Helt, altså dødskult. Sykt kul historie. Ja, takk. Du har hatt en helt rå karriere. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jo, det var hyggelig. Sette jeg pris på. Du er bare 25, som er litt kriging nå, så er det, altså du har mange, mange gode år igjen. Du bare føler meg av, så du bare lurer på deg, har du noen mål, eller noen drømmer du har i de neste årene av karrieren? Ja, jeg har lyst til å dra til utlandet igjen. Det har jeg store ambisjoner om. Og så gleder jeg meg veldig til preseason allerede med Sarpsborg, hvor jeg får på en måte en ny start, selv om jeg kom midt, siden jeg kom midt i sesongen her. Så for meg så er preseason ganske viktig, så jeg gleder meg ganske mye til den, og jeg har ganske stor tro på laget vårt. Debutert på San Siro, fått kjeft av Handanovic, han har forsovet seg før han skal spille på Bernabeu mot Madrid. Jakobsen. Spilt på Decoy, ikke sant? Ja. Feiner borte. Men dere fikk kjørt det, sa du? Der. 5-0, tror jeg. Ja, stemmer. 5-0. Sånn, bare et sånt supportermessig spørsmål. Sånn, du nevner jo Bernabeu som den største stadion du har spilt på, sånn, men sånn stemningsmessig, hvor er det du har den beste supporter, altså sånn stemningsmessig, hvilken stadion har du vært på? Altså lyd, ja. Tenker du på lyd? Ja. Altså da må jeg Dortmund borte, ja. Eller Twente, hjemmekamp. Twente, bra, ja. Nederlandsk supporter. Der var vi, når jeg signerte for klubben, så var vi i divisjonen, altså divisjon under øverste divisjon. Det ble solgt 25 000 sesongkort, og stadion tok 27 000. Ja, nettopp. Så det var stappfullt hver kamp. Ja. Deilig med fotball i Nederland nå, egentlig da. En halvtime til hver kamp og litt sånn forskjellig, i stedet for lange avstander og sånn. Møter ikke Tromsø bort til den? Det er tre dager til Tromsø. Mytig, jeg tror vi avslutter med den, jeg. Sikke! Fornøyelse. Takk for at du kom. Tusen takk for at du kom. Supert. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Herlig. Det var. Må du ha. Må du ha.